That's a good day. Nei, kom deg av gårde, og vi har fått en ukjent start. Skal vi se om vi kommer først ut her da, det er hvertfall en eldre gærning som du kjører nå, det er nummer 50 i en Torek i Stua, som tar en tet her da. Foran nummer 80. Oi, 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 oi! For en voldsom vilt å satte på her. Hvordan gikk det her da? Det ble flagget av hele hittet. Det ble en voldsom ruller, som vi tog i et innring Hauteis. Rolf Fille var der, og Jensen var der, og Egil Fosseide var der. Det er fire biler som er innforblandet i duell. Vi ser Hauteis, Hauteis er ute av bilen. Det samme er Fosseide. Og vi ser også at den godeste Rolf Fille er ferdig å ta ut av bilen.